Av og til så er det sånn at synkroniseringen for Google ikke fungerer når du installerer. Nå ser jeg Dropbox her, men da kan jeg inn og se. Så hvis den ligger her oppe, så drar jeg den ned, så får den ned på atmed de andre. Og hvis den ikke ligger der heller, så må jeg bort på å finne den i programmet da. Nå har jeg en Windows 7, det er for så vidt nettopp samme måten. Men du må inn og finne Google Drive, og så ligger den her. Og her kan du legge snarveier til Google Docs og sånn. Så hvis det ikke er, så må du åpne den her. Så får du den.